Der går starten, og Østreng er godt ute med etterretten, og så bruker vi den her, så det Sveitsang har Viper-stripper, og Solosker. Er det Eidsang som står den her, det Stutlin, rød Volvo, det er vel, ja, Stutlin går i alternativ spår her nå. Ja, det gjør det, og det Kim Van Bolsen som er oppe i tenner da. Det ble en snurring der på Østereng som fikk seg en runde der. Det er en av de røde tofer S40-ene som står igjen. Det Kim Van Olsen som debuterer i år. Debuterer første løp han kjørte var Momarken første NM-runde. Så ligger det tett der foran Håkon Askam. Det de to i tett nå. På en trea har vi da Arndt bak hos Stutlien. Så Østereng kommer seg i gang igjen. Det en mann som er borte her, det Eidsand som har brutt. Og vi kommer til passering på Kim Van Olsen da. På 55-29. 55-29, det 1-0-4 bak Geir Pause, nei bak, oi, bak Tomming. Se, det skjer noe mer nå, går igjen, Ask går i alternativen, se. Da går Stutlien opp forbi Askvern. Ja, ja, greide Stutlien det. Stutlien er da oppe på A. Et lite øyeblikk, tre. Nei, ikke ferdig, kampen er ikke ferdig, kampen er ikke på forhold, det er ikke ferdig der. Prøver seg i Stutlien nå, men det er Ask som vant det første runden av denne kampen her. Så er det Kim Van Bolsen da, som skal fram her til sin andre passering, best folk kjører. Se hva han da, 1.49.26, ja, 1.49.26, nærmer seg tete da. Det var 39 etter, bare 39 etter Tomming. Nå går vi jevnt, så tre hit har vi alt her nå. Nå prøver Arndt bak å se igjen på Ask på innesporet der. Har bedre og ligger side om side inn nå, mens Østreng ligger bak. Men nei, det er Stutlien. Nå har Stutlien andre, Ove. Nå har Stutlien andre, det er ikke noe tvil. Det er Kim Van Olsen, førstinger fra Vestfold, så ligger det. Og så gjør han det feil, så gjør han det feil, og så blir det tettere til der borte. Hva skjer da? Kim Van Olsen fortsetter i tettene for å Stutlien, Ask. Ja, skal, Stutlien på siden, Stutlien på siden, side og side med Kim Van Olsen. De kommer i skjenken på, i seg for rutinerte Stutlien. Og det er Stutlien som har føringen inn i siste sving med rutinerte Arndt Mago Stutlien i tetten. Foran Kim Van Olsen, Håkon Askåe, og han ser han Østereng der nå. Og vi skal ha målgang nå, vi skal ha målgang. Og hva ble det her da? 2.49.43, det gikk sakte på slutten der nå. Det var mye kamp, og det gikk sakte på slutten.